Jeg må si at det er helt fantastisk å endelig kunne ønske både kunder og ansatte og alle velkommen til et helt fantastisk nytt, flott Porsche-senter. Dette har vi gledet oss til ekstremt lenge, og det å endelig nå kunne åpne den visjonen og den drømmen vi har hatt så lenge for alle, det er bare helt fantastisk. Så vi er utrolig, utrolig glad for øyeblikket. Bygget her startet vi på i slutten av mai 2021, og overleverte det i slutten av mai 2022. Så ganske nøyaktig ett års byggetid på det nye Porsche-senteret. Dette bygget her er det første bygget i Norge etter den nye designmanualen til Porsche. Den største utfordringen i forhold til framdrift her har vært innredningsarbeidene. Vi hadde tett hus og støpte gulv til jul, og så skulle vi egentlig bygge alt inne da ifra jul og fram til påske. Etter påske og fram til åpning så har det gått mye i spesialleveranser fra Porsche og innredning, møblering. Så det var en hektisk periode. Prosessen har vært ekstremt bra med tanke på når vi først landet på denne tomten og stedet å bygge på. Vi gikk jo noen runder og hadde noen stang ut før vi endelig kom i dialog med å få gjort bygget her som det står i dag. Og da kom jo HTB tidlig på banen og var den partneren vi ønsket å bygge sammen med, og sammen med EGD Properties. Så reisen derfra, fra vi begynte og tenke ut konseptet til hit i dag med ferdigbygg, det har vært utrolig bra. Vi har vært veldig fornøyd med hvordan både samarbeidet mot arkitekt og Porsche og Tyskland og alt dette har egentlig vært en velfungerende symbiose, hvis det er et uttrykk man kan bruke. Så det har vært veldig kjekt å være en del av. Bygget her det er jo totalt ca. 3700 kvadratmeter stort, fordelt over tre plan. Med kjeller, med bruktbil, parkering, hovedetasje med utstilling, verksted og en administrasjon i tre etasje. Så det å endelig kunne ha alle sammen samlet på ett sted og ha hele teamet under ett tak, og de logistikkforbedringene det medfører, det er jo helt fantastisk. Så det er jo den største enkeltforandringen vi har ved å komme i det nye bygget vårt. Ellers er det jo blitt mye mer moderne, altså med tanke på at vi har jo AV og video og lydsystemer og sånne type ting som gir jo en helt annen kundeopplevelse. Og så er det jo følelsen av å ha noe helt nytt, den er jo også veldig, ja, gjør oss, hva skal vi si, vi blir litt stolte når vi ønsker folk velkommen her.